I dag skal vi besøke Torolamo, Moldes største storkjefta 99'er. Han bor i Hvitehuset bak meg, og det blir spennende å se hvordan han pleier livet sitt. Skjær kjempe. God dag. God dag. Velkommen. Takk, takk. Stig på. Ja, takk. Ja. Ser du har en United-plakat her da? Er det rommet ditt, eller er det? Ja, jeg på en måte rommet mitt. Er det på en måte rommet mitt, ja? Ja. Er senga det? Nei. Men det her er det tilbringer mest tid, da. Ja, her legger du grunnlaget da, for ja. Kommende sesong, da. Jeg ser jo ikke om natta, men jeg slapper jo av til av på den der. Ja, den er god, vet jeg. Så finner jeg god bok, så setter jeg meg der og litt. Men Tor Olav, jeg som spiller piano, da. Ja. Jeg så jo fort at det her er en pianokrakk. Ja, det er det. Hva er det den gjør her? Kan ta og vise? Ja. Spent. Så skal du gå bak her. Ja. Jeg. Ja. Det kreativt, altså. Så her har vi badet. Ja. Mitt bad, siden to brødre mine har flyttet ut som bodde nede der før. Ja, der er du heldig, altså. Så jeg har fått eget bad. Ja. Så så jeg her, da. Du har jo to flotte alternativer, da. Bruker du dusj? Eller ligger du heller i badekarret? Nei, jeg ligger ofte i badekarret, altså. Ja. Mens jeg kjenner den godt, da. Jeg, så jeg, men jeg dusjer jo. Ja. Sjampo her, så du får på Rema for en frekk pris. Så nå er det favoritten for deg. Det er god. Og donen, da? Ja. Hvis det skal ha sånn at du er tissetrengt, da. Ja. Står du, eller sitter du og tisser? Nei, jeg står. Du står? Jeg står. Da er jo ikke treffsikkerheten 100%, da, regner jeg med. Ja, så har du noe... Hvis jeg bruker, helt ærlig, å skrupe litt på utsida, det... Så jeg har noe pissa i 16 år nå, så jeg har blitt ganske vant til. Så det er det. Jeg føler meg, akkurat på pissing, så føler jeg meg ganske god. Ganske god, ja. Ja. Så jeg... Og i tilfelle jeg skal bli ensomt, så har du puttet opp litt minna. Ja, så brødre mine har nå flyttet ut, da. Ja. Så jeg er ganske ensomt av at jeg har fått opp et bilde av Janus her og sånn, ja. Og Andreas og Romina. Altså, jeg skjønner jo det, ja. Når du står her og tisser, så kan det jo være godt, ja. Å... Det er veldig godt å se rommet i rette øynene, så alt er gøy med litt selskap. Her er rommet mitt. Ja. Her pleier du mye av livet ditt, eller? Er du mye her? Ja, så jeg søver mye, ja. Så det er jo den tiden jeg er nede når jeg søver. Ja. Så jeg lekser over. Ja. Men altså, jeg så... Med en gang jeg kom inn her, da. Ja. Så så jeg noe nede på her. Noe veldig spennende. Og det er en slik... En slik igjen. Ja. Altså, du er jo muligens Moldes 2... Molde 2 sin raskeste midtstopper, da. Ja, jeg er jo det. Og jeg vil nok tro at grunnlaget da kommer herfra. Ja. Ja. Ja, det er sånn jeg... Ja. Sånn jeg har blitt så raskt, da. Ja, vil du vise meg en øvelse, eller? Ja, ja. Kan vi se to også? Første, det er jo smidighet her, da. Ja. Første, så tar jeg opp i knæra. Ja. En. Jeg skal ikke gjøre så kjapt nå, for jeg sliter den. Ja. Så den andre, så går jeg litt på siden også. Ja. To inn, en ut. Ja. To inn, en ut. To inn, en ut. Ja. Og der er spissene borte med en gang, da. Ja. Da med det. Ja. Så jeg har alltid borte i hånden. Ja. Se, det er den her. Ja. Går til, ja. En fin hånd her. Veldig fint. Skjønner jeg. Og senga her da. Jeg lurer på, det har vært en lang dag. Ja. Sliten. Kanskje sprung en bipstest da. Og du legger den hjem kvelden, og da lurer jeg på hvordan. Hvordan gjør du det? Kan du bare demonstrere? Ja, det går med. Ja. Legger du på ryggen, altså? Jeg gjør det. Ja, først. Der, ja. Først, og så... Hva som blir best av puta her er nesten egentlig... Brukes ikke så mye, så den ligger her. Ja, den ligger der. Så har jeg sagt også, selvfølgelig, at det er smak og behag, da. Det er forskjellig fra dag til dag. Ja. Så blir det ofte... Blir det ofte den her. Ja, på siden, ja. Og hvis det ikke er den her, så... Legger vi... Helt ut på... Helt ut på her. Ja. Leve litt på kanten. Så jeg har egentlig så stor seng for ingenting, da. Det er postelen til, altså. Ja. Ja. Det er det. Ja. Og når jeg legger meg der, da, ja. Så ser jeg at du har en ganske fin plakat rett oppi taket. Jeg har det. Ja.
Så det blir noe det siste du ser, før du sovner. Ja, så hvis jeg skrur av talyset da. Ja. Og ligger søvn, så tar jeg på talyset der. Ja. Så ser jeg opp mot... ser jeg opp mot Fellaini, Ashley ja. Young, Phil Jones. Ja. Så kjenner jeg at det kribler i magen, altså. Michael Carey, det, ja. Det får det litt av. Ja. Ja, men jeg ser det veldig godt. Ja. Se her, ja. Her er øvre etasj. Her er familien rundt det samme. Og jeg vil, nå se når det er to forskjellige sofaer, da. Hvor er din plass i disse sofaene her? Når dere skal samles rundt bordet. Si, jeg mener det... Jeg mener det her, da. Det er den der, ja. Eneste problemet er at mamma også mener at det her er hennes. Ja. Så det kan bli problematisk. Det blir kniving, men hun skal ikke slutte. Ja. Altid. Ja. Så... Jeg er nå ofte oppe her. Ja. Faren min er nå ofte oppe her. Ja. Den her, da? Den her er hennes ofte opp med Else Blomin. Han er gjerne. Han er gjerne her, da. Han er der, ja. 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 Så midterste Blomin... Han er jo ofte her også. Da har de... Vi har en liten krok her da, til ja. Mor og far på ettermiddagen, Ja, koselig. Radio og peis. Ja, radio og peis. Ja. Og bøker ofte. Roen er annet litt. Ja. Og da, Tor Olav, har du kommet til det mektige kjøleskapet. Hvor jeg har med meg en liste med varer. Ja. Og du skal få poeng, du. Siden klokka bare er to, for vi bruker jo etter fredagssanderen. Ja. Ja. Men kjøl. Du skal i hvert fall få poeng etter hvor mange varer du har fra okay. Østene. Ja. Så i start i da, har du melk? Melk har jeg. Ja. Melk har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det blir 7 poeng. Ja, du får bare 1 poeng, dessverre. Ja, dessverre. Egg da? Egg har jeg. Egg? Stiller du stepp der også? Ja, det gjør du. Har en del egg. Ganske bra det her, altså. Ja. Kesam? Kesam? Jeg får bare ta på seg skylda. Ja. Det er hun som bruker å ha, men det er lite kvess. Lite kvess. Sojasaus. Ja, men da må vi skritte unna kjøleskapet. Da har vi her. Den er sterk. Den er veldig sterk. Og til slutt, tran da. Tran har vi. Tran. Yes. Den er god. Ja. Nei. Hei, Tor Olav! Ser at du har holdt frem en helt svart antrekk her, som er typisk. Ja, men jeg synes det her er jo en helt ok antrekk, så du skal få en 4, men siden du holdt på det bildet, så skal du få en 5. Fotballspiller, og hvis ikke, politibetjent. Gutten er i så fall uten tvil Andreas Obervold. Jenta, da må jeg si jeg går til du, Hanne Håre. Jeg lander på en 7-er i dag. Rundt 7-er, 7,5. Dagens konkurranse, Tor Olav. Hva tenker du? Jeg tenker kanonmål da. Så det er ingen lykke sjanser. Ja, det har vært artig, ass. Men da må vi jo ha lag, da. Skal jeg eller du velge først? Jeg kan velge først, hvis jeg er du helst. Greit. Kalle på Sivert Fjørtoft, ja. Da... tror jeg det skal velge Herman Svensson. Taktisk. Kjøre Christian Fjelldal, ja. Ja, må vel ha en Christian i også. Christian Dahl. Du kjører sterkt. I og jeg. Avslutter med Julio César, ja. Jeg begynner å bli ganske seriøs der. Ja. Men, Tor Olav, reglene.
reglene er egentlig det. Ja. Det er ikke lov å holde en ball lenger enn 10 sekunder. Blir du tatt, så er du ute resten av runden. Med mindre en på laget ditt tar ballen med fast grep. Ellers da, hodet er ikke fritt. Og fair play står i fokus. Lykke til. Lykke til. Lykke til. Det er steika viktig, altså! Få den på plass! Da var det så slik at Tor Olav og laget dessverre tappte etter, ja. Det betyr at han og resten av laget må hjem på fagstrappa, som i dag blir kalt på Kringstad-møte. Jeg vet ikke, du restaurerer Lally, så vær på. Bli med, ja. Greit! Vi er på Kringstad-bukta. Tapelaget er på vei å innta vannet. Vi står her klart å filme. Det blir kaldt. Det er fannsvoldt her. Det var Tor Olav Moe. Følg med neste episode. Stay tuned for mer moro.